også vittne om mitt eget liv, husker jeg. Og hvordan jeg ble frelst. Og jeg hadde fått åpenbart Jesu lidelse og hva han virkelig har gjort for oss på Vålgata. Den beste historien som jeg har lest om i Bibelen, den står i Markus 12. Den er så detaljert, og den er så god. Og Jesus, han måtte virkelig gå igjennom store lidelser for vår skyld. Og som det er sagt her tidligere i kveld, at han hadde gjort det bare for én sjel. Én sjel, og han måtte igjennom det her. Det er alle de av lidelsen. Men jeg ble spurt om å holde, eller om jeg hadde et ord i kveld, så kom det noen tanker til meg som jeg egentlig hadde tenkt på lenge, som jeg var opptatt av lenge. Kan du ikke lese Markus 12? Jeg kan lese Markus 12, ja. Ja, det kan jeg gjøre. Eller Markus 15, unnskyld. Markus 15 var det. Men hver høytid pleier man å gi dem en fangefri, den som de ba om. Nå var det en som heter Barabbas, som satt fengslet sammen med noen andre opprørere. De hadde begått et mord under oppstanden. Folket kom nå opp og begynte å be Pilatus om å gjøre for dem som han pleide. Men Pilatus svarte dem og sa: «Vil dere at jeg skal gi dere jødenes konge fri?» For han visste at det var av misunnelse yppersteprestene hadde overgitt Jesus til ham. Men yppersteprestene egget folket til å be om at han skulle heller skulle gi dem Barabbas fri. Pilatus tok da igjen til orde og sa til dem: «Hva vil dere da jeg skal gjøre med ham, dere kaller jødenes konge?» De ropte igjen: «Korsfest ham!» Pilatus sa til dem: «Hva ondt har han da gjort?» Men de ropte enda høyere: «Korsfest ham!» Da Pilatus gjerne ville gjøre folket til lags, ga de ham Barabbas fri. Men Jesus lot han utstryke og gå over ham til å bli korsfestet. Soldatene førte ham da bort, inn i gården. Det er borgen, og kalte sammen hele vaktstokken. De kledde ham i en purpurkappe, og de flettet en tornekrone som de satte på ham. Så begynte de å hilse ham, og var hilset du, jødenes konge. Og den tornekrone og de tornene som var på de buskene som de brukte å lage den krona til, de var like lange som tannstokker. Og det tok de og slo ned i hodet på Jesus med rødsteiner. Altså, man kan jo bare forestille seg hvor ille dette her ble. Hvor ille det var fra. Og da de slik hadde spottet ham, tok de av ham purpurkappen og kledde ham i hans egne klær. Og så førte de ham ut for å korsfeste ham. En mann kom forbi på vei inn fra landet, Simon fra Kyrene, for til Alexander og Rufus. Han tvang de til å bære hans kors. Og de førte ham til stedet Golgata, som betyr hodeskallestedet. De ga ham en drikke vin, blandet med myrra, men han tok det ikke. Da korsfestet de ham, og delte knærne hans mellom seg, og kastet lodd om hva hver skulle få. Og
Det var den tredje time da de korsfestet ham. Innskriften med anklagen mot ham lød jødenes konge. Sammen med ham korsfestet de to røvere, en på hans høyre og en på hans venstre side, og skriften ble oppfylt som sier: Han ble regnet blant ugjerningens menn. De som gikk forbi spottet ham, de visste på hodet og sa: Nå du som river ned tempelet og bygger det opp igjen på tre dager, frels deg selv og stig ned fra korset. På samme måte spottet også ypperstepresten ham seg imellom sammen med de skriftlærde og sa: Andre har han frelst, seg selv kan han ikke frelse. La nå Messias, Israels konge, stige ned fra korset, så vi kan se og tro. Også de som var korsfestet sammen med ham, håndte ham. Da den sjette time kom, ble det et mørke over hele landet, og det varte til den niende time. Og ved den niende time ropte Jesus med høy røst: Elio, Elio, lama sabachthani. Og det betyr: min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Noen av dem sto der og hørte det, sa han. Sa da: Se, han roper på Elias. En løp da til og fylte en svamp med vineddik. Han satte den på en rødstang og tilbød ham å drikke og sa: Vent, la oss se om Elias kommer for å ta ham ned. Men Jesus ropte med høy røst og utåndet. Og forhenget i tempelet revnet i to fra øverst til nederst. Men da høvedsmannen som sto der like foran ham, så at han utåndet med svikt et rop og sa: Han sannelig, denne mannen var Guds sønn. Og så kommer jo det at de tar ham ned fra korset og begraver ham der. Og det er en utrolig, for det var jo flere ting også som skjedde, og det var det at de hudstrøyk ham jo, og så tok de på ham en kappe. Og vi vet jo det at når vi blir hudstrøyken, så skinner kroppen vår ut gjennom huden for å beskytte den vann og blod. Og dette her, det styrkende, det koagulerer. Og når dette her, om den kappen fikk lov til å være Jesus over en tid, så reier de ham av. De reier ham av som om det skulle være en ny hud. Så igjen måtte han lide. Ikke sant? Han var igjen masse av disse her. Og dette her har han gjort bare for oss. Og så de ordene som jeg da har i dag, står i 1. Peter. Og vi skylder ham vårt liv. Vi skylder ham å tro på ham. Vi har valgt å si ja til Jesus. Han vil at vi skal leve vårt liv så nært ham som vi kan. Og det er blitt så levende for meg de ordene som står i 1. Peterbrev, kapittel 2. Og der begynner det at vi skal legge av all ondskap, all svik, all hykleri, all misunnelse og all bakdannelse. Som et nyfødt barn må dere lengte til den uforfalskede åndelige melk, for at dere ved det, den kan vokse til frelse, så sant dere har smakt av Herren, at Herren er god. Kom til ham, den levende stein, som vel ble vraket av menneskene, men er utvalgt og dyrebar for Gud. Og bli også selv oppbygd som en levende stein, til et åndelig hus, til et hellig presteskap, til å bære fram åndelig offer, slik som er Gud til behag ved Jesus Kristus. Og det heter i skriften: Se, jeg legger i Sion en hjørnestein, utvalgt og dyrebar. Den som tror på ham skal ikke bli til skamme. Æren tilhører altså dere som tror, fordi vantro er en stein som er bygningsmennens forkastet, blitt til hjørnestein og en snublestein og anstøtsklippe. Det er disse som snubler ved sin vantro på ordet, til det er de også satt. Men dere er en utvalgt ett, en kongelig presteskap, et hellig folk, et folk til eiendom, for at dere skal forkynne hans storhet, han som kalte dere fra mørket til sitt underfulle lys. Og det som har blitt så sterkt med det, er at alt det Jesus har gjort,
så har han satt oss inn i sitt kongerike. Vi er Guds barn, vi er Guds kongemann. Og med den stillingen så har vi makt. Vi har makt i bønn. Han sier vi er kongelig presteskap. Og når vi får lov til å gå i bønn til Jesus, med våre fin, med våre liv, med alt vi står i, vi lever i denne verden, vi kommer ikke under det. Vi lever i denne verden. Men vi har noe som er så mye, mye større. Og det er den troen vi har på Jesus. Og vi kan gå til ham i bønn med alle ting. Og vi har faktisk autoritet. En kongelig autoritet. Over barna våre, barnebarn, vi som har det. Og over situasjonen som skjer i livet. Det var det som jeg hadde lyst til å dele med dere da. At vi må huske på at vi er på seiersdag igjen. Vi har seier i Jesus Kristus. Og han er med oss når vi søker ham i alle ting. I Jesu navn.